for oss som vi lykkes snakke om, det i-endingen. Hon ikke så støyv som vi halta, eller som jeg tid halta, jeg halta ikke så støyv. Det er et rett og rengt her, men skolen har forsket alt over til i-ending, og sier at det skal være i-ending. Og her sier jeg nei. Hetta utsynet kan hava og det kan hava ikke Hetta UTS sånn ui en i, ikke Det bjørst ikke av Lykka så vist som du kan sia, hesen mævur, ein mævur, hesen mævur. Hetta land, her, hesen båtur, ein båtur, hesen båtur. Så sier du, ja, vi sier hesen båturen, og ikke alltid, det er som andre bare kan stå litt og kører, du kan godt si hesen båtur. Og det bonte? Ja, det bonte. Det som gjør at år bonte til ikke bare en i-ending. Den i-endingen, hun nekka. Hun kommer fra hiv, ha i-ed, som året hitt. Lande ved i-ending, det kommer fra landit av gamle norrønnen, og T blir vakt, det blir til det, eller til et ed, og så det blir stumt i føreskånd. Men leser du norrønt, leser du malen oppe etter de norrøne malene, så det hetta land, hesen mævur, saktans, þessi maður, detta land. Og detta utsyni godt. Men, veist du hva, hugsa du av uslenskon, vi familie uslengst. Sier du detta utsynet, så det meira hetta utsynet i munt til et anna. Detta utsynet, det tala om detta utsynet, så det vi et ending. Men hvis det bare et utsynet, og det hetta vi snakker om, ikke endelig mot til noe anna, så det detta utsynet, ikke et. Du kan som så skrive et, men så har man spurt, hva du skriver, hva du bundet da? Ja, men hetta stender jo her. Og i hetta ligger så øyla nær vi hitt, som en definitiv artikkel. Definitiv artikkel til det samme som the og enskon. Utsynet, vi et ending, til utsynet. Men om du sier dette utsynet, det funkt. Og det rett. Det her, og i førest, man vil jo endurrøst førest, men så man blinter. Man blinter, og man bygger det opp etter idiotreglene, atlanvinnjøkkenen. Ongen forstendur nekka, til bare hva det har lært, om det så, eller ikke så, og hva lover og regler, ta hette så, så hette så. Ikke hoksa om det en gang. Og så alt bort. Du ikke skriva. Men har du lise norrønt, har du lise midaldar, dansk, norsk, svensk, midaldar, uslengst, har du lise gammelførisk brøv, Rikard Long, 1400-tallet, har du lise alt det oppe etter. Og tja meldømmes, da jeg skriver skal et være her, jeg husker slett ikke om reglene i lærde i folkeskolen, tar jeg lengsamt lekka vekk. Jeg doer der, jeg vet hva det Nå, jeg hører det. Jeg tås inn i øymer av østlandskon og norrønnen til her vi kommer fra. Dette utsynet, pjøst det være ett her, jeg vil ikke. Måneden akkurat den samme som hesen mævur og hesen mævurin. Hetta landet. Og hvis vi hukser i kvarjon fall, og i hesen føre, F-Ø-R-I, det kan være i hesen føre, eller det kan være i hesen føre noen. Må vi si hesen føre noen? Nei. Kvoi? Det bonde hesen føre? Det et avvist føre? Ja, det det. Kvoi? Tog det stender hesen. Hesen. Så det bare 8. Og så jeg skriver føre noen til dobbelt. Hesen, OM-ending, det jo kvarjen fall, og det bonde.
det är ett avvist. Så säger jag att ja men så pjus för någon inte standa, den går bara standa före. Det är det samma. Hetta före. Ocht före. Hetta före. Jeg vet at til sutt ikke forboi i de åtreglene. Men jeg vet at det er. Jeg er ikke bare sutt at det er. Jeg er ikke bare halvdig at det er. Jeg er ikke bare påstandig at det er. Jeg vet at det er. Tog at jeg vil lise norrønt, du i Østlangst, og det er herfra vi kommer. Først er ikke en bastardur. Vi tar akkurat røtter. Og det samme som hetta høve. Hetta høve. Hetta høve bust medan stunder eru. Hetta høve kan hava ett, ha øve i ett, det kan òsne ikke ett hava, og til ikke forkjærst, tryggtu etla oi. Jeg husker i Østlangst, detta teikefeiri, av medan detta teikefeiri bist, og medan detta føre bust, FÖRI, og du kanst skriva ett her, det er ikke forkjærst. Folkaskolen og alt det her, har skal lige til lære deg at ett skal stande her. Og det blir galt svøk hvis du ikke skriver det. Og sier det er feil. Jeg vet at det er ikke feil om du skriver utan ett FÖRI. Det er bare noe som jeg halte, det er ikke en påstander. Jeg vet det. Jeg vet det. Jeg kan standa anlit til anlits vi ein malfrøying som har studeret gotist, urnorrent, norrent, urslengst, gammalt førest, vesturnorrent, har lyst alt det her. Jeg kan ikke anlit, jeg kan skrive etter på en talv og forklare om det, og han må si etter rett. Det er hva jeg kan snakke om. Og så er man i omkring, samma vi falski og tekster skulle skrivas og så hugsa man skal man berjast ved at falski eller skal man tvorst jeg faktisk ikke skriva det ved det er veit at det pjørst ikke moneren er akkurat den samme som å sia hesen mevur og hesen mevurin. Hver måneder er å si at det er hesen mevur og hesen mevurin? Jeg skal si at det er hver måneder da. Hesen mevurin er dubbelt bunte, hesen mevur er bunte. Men det er ikke en bunne ending. Og et år kan være bunte uten å ha en bunne ending. Så er det lande, L-A-N-D-I-ed, det er bunte. Men hvis du skriver hitt land, eller te land, eller hetta land, eller te land og hitt land, det er alt bunte. Du te og hitt og hetta, gjør det bunte, det gjør det til et avvust, akkurat som baturin, mevurin, landet vi ett. Om at året bunte, eller ikke til ikke bare endingen. Endingen hever sin oppruna. Mevurin, er maður hin, mavur hin, og så er det blivit til mavurin. Det kommer herfra. Lande, det er være hitt land, og så er det land hitt, og land ditt, og lande vi edd. Men og i hesun lande, sjåvand ikkje edd, det forstanda vi vel. Og i hesun lande, her er det i kvarjum fall, du er ferdig kjønne edd-ending, det kan være i hesun lande nun, så er det bare dobbeltbunte. Men hetta land og hetta lande, det kan ikke være hetta L-A-N-D-I, så er det forkjærst. Men hetta land utan nekre ending, det er rett. Og hetta lande ved i et ending, det er også rett. Hese tingene har vi forstått i Aravis. Jeg har graupa nere i okkara målslig og målt, og når Arne flyttet til Ísland, så leser jeg malsøvebøker. Jeg er student, vi lærte det her, norrønt, vi fikk jo tilfær for okkara førstlærere her, Steingrim Abrahamsen, han lærte okkara norrønt. Og jeg studerer det som ikke kvett.
Och skaffa mig böcker, brukta böcker, läs sövna av svenskun, danskun, norskun, uslänskun. Papi att den usländska bibel. Jag börjar läsa igen och ett halvt år Arne flytt till Islands. Kvars kväll läs jag igen usländska bibel. Så kom till Islands. 24. august 93. Långt och i taxabilen tog sig Islands vi taxachauffören. Så började skolan och vi skulle fyljas vid omkring här om man i en bokhandel en tjejpa. Jag tog så Islands på en väg. Jag har inte tog så Islands för. Jag bara lärt mig det. Och den första skolanämningen jag tog sig Islands vid. Det var en kona, hon säger vid mig. Du tog så fint Islands mål. Du tog så bibelmål. Jeg har lært meg uslengst etter bibli og fægismunds. Etter bibli og fægismunds. Ja. Ja. Nei, jeg nok til å standa sammen vet du kun og en rikva av idiotreglen. Vi som vet bedre, vi som kjenner sammenheng og i maler, vi som vet hver tingene kommer fra, hver bøkstaver kommer fra. Og et edd hever sånne raud. Og et edd omboer nekka, som sier til omboer året hitt. Året hitt av norrøn, det var ofte han skriver hitt, men ofte it. Akkurat som han ønsker året te, it. Det var bare it. Ja. Landit. Ja. Det är. Ska man säga amen? Kanske säger man bara amen nu. Det var lite antalet men heter det som jag har bjuda. Amen. Och före ta ut isländskun feiri eller taiki feiri. Trösni höve och före ta lutsnack. Ta ut taiki feiri till före. Ja. Detta taiki feiri. Hetta høve, þetta tækifæri. Hvis det bare et høve, og det ikke noe særligt imot noe annet høve, så det bare dette tækifæri. Dette tækifæri godt. Dette høve godt. Ha øve i, og ikke. Men hvis man husker islandskon, islandsk nek rattere og bedre utgrøyne enn først. Nek til tar av uttale etter alltid. Til 500 år som vi gavst uttale etter. Tog vi ikke hva det langer. Men tar det sagt, dette teikefeiret. Efter å tale om dette teikefeiret. Tog sagt om hetta før, ikke hatta, så hever det ett, så det ekstra bunt, så det ikke bare bunte, men så det bunte, mot et annet. Men det her føres det alt ferdig ivet til det dobbeltbuntene. Og vrekar ta enkeltbundna. Hetta høve ha øve i. Hetta føre FØRI. Hetta utsyne UTS sånn ui en i. Du kan skrive et hvis du vilt. Det gjør tusen du vilt. Jeg skriver ikke et her. Jeg vet jeg har rett. Dubbelt rett. Jeg spør for dobbeltbinding. En binding nok. Og en rattbunding knuter, han helter, vet du. Han helter vel. For å tenke sammen om. Vet du, et år hever en grundhått. Mævor. Hesen mævor. Kan du si det? Ja, det kan du. Og et land. Kan du si hetta land? Det kan du. Og et høve ha øve i. Kan du si hetta høve? Hetta ha øve i? Så vad det kan du ta. Hvis du kan si hesen mævor, hvis du kan si hetta land, så kan du si hetta høve. Ha øve i. Da samme vi utsyne. Og et utsyne. Hetta utsyne. Vi angonett. Det akkurat det samme som hesen mævor. Ongar i en ending. I en endingen hin maður. Maður hin ha i en end. Utsynet i et,
Etla utsynet, ongunet. Bæg rødt, bæg kunne brukast. Og om det er full voicer, altså. Full voicer. Hvis du ankarna spyrja. Hvis du ikke spyrja farja med stolten av fråskaper som setter hun om at det her. Jeg er sikkert ikke finner rett svær. Så spyrja det slett ikke. Og det er sjálfur.